Ja, men som sagt, så när ni ska göra en företagsresearch, ni scrollar ner till företagspolicy. Och vad hittar ni där när ni går in på företagspolicy? Företagsvärder. Det är ju värder ni är ute efter. Och så kollar ni på dem. Vad har jag? Vad har jag för värder? Och om de stämmer ihop, match in heaven. Ett hallelujah moment. Fridtjof Nansen var en stor man, ikke sant? Ikke bare en stor humanist og oppdager, men han var en stor mann fordi han brukte disse bragdene sine til å forandre verden. Det som jeg ikke skjønner, Harald, det er at du som er så smart, ikke heller vil tenke selv. I stedet for å kopiere noen andre, er ikke det litt dumt da? Har han sagt det? At jeg er avhengig? Har han sagt det? Nei, men... Ja, men faen, tenker han er uavhengig da? I det korrupte, jævla samfunnet vi lever i. Du skjønner at det ikke går an å oppføre seg sånn som du har gjort nå, ikke sant? Du fremstår jo som sånn problembarn du nå. Det er jo det hun mener når hun sitter og snakker på den måten. Hei! Fader Vildan! Hvordan er kjønnsperspektiv i filmen din da, Petter? Hæ? Er det noen kvinner med? Det var ikke noen kvinner på den tiden. Jeg opplever at du har et stort problem med å håndtere din rolle som lærer for denne klassen. Altså, kvinne, dette handler jo om at av og til så synes jeg bare den kvinnefiguren kanskje går litt for langt. Holder du på med? Du får lugne ned deg. Hva jeg holder på? Hva faen mener du? Ja, du får lugne ned deg. Du er aggressiv. Jeg er for faen ikke aggressiv. Ingen bra känsla för den här kvällen.